President. Det et viktig tema interpellanten tar opp. Det så viktig at det også må være tillatt å være uenig i en del av premissene. Og noe av vårt premiss at Norge et marginalt land i verden når det gjelder matproduksjon. Og det vil vi fortsette å være, og det har også en betydning for vår forsyningssikkerhet. Selvforsyningsgraden har ligget på rundt 50%, og statsråden sier i sitt innlegg her at det et nivå som han regner med at man vil ligge på, og det tror jeg riktig alt tatt i betraktning. Fordi at vi avhengig av en solidaritet med omverdenen når det gjelder matforsyning og matvaresikkerheten. Og interpellanten sier i sitt innlegg at en del av disse katastrofene som rammer verden rundt oss, stiller store krav til alle land. Men det stiller også store krav til solidariteten, og til ikke å ta alle farer inn over seg og så gå inn i en mer proteksjonistisk tilværelse. Det riktig at vi importerer korn og fôr for å produsere mat som tilsvarer 2,5 millioner dekar. Men det også riktig at vi eksporterer fisk for 25 milliarder kroner, som legger stort beslag på våre ressurser langs kysten, ikke minst med den risiko, og som jeg vet at også Kristelig Folkeparti opptatt av, den risiko som det medfører. Og enda mer, siden energi også nevnt i interpellasjonen, så ligger jo også det og den eksporten av olje og gass til store deler av den øvrige verden, ikke minst Europa, stort beslag på områder og på sikkerhet. Det det også viktig å ha med seg i solidariseringen med andre land. Så tar også interpellanten utgangspunkt i den svake lønnsomheten i næringen, og det jeg helt enig i. Jeg derimot ikke enig i at dette løses ved spesielle tillegg. Hvis man går inn på inntektsstatistikken, nå forstod jeg statsråden slik at han mente at ligningstallene ikke ga noe godt bilde av hvordan tilstanden i landbruksnæringen. Jeg velger faktisk å mene at ligningstall gir ganske godt uttrykk for hvordan det står til i de forskjellige næringer. Men det et faktum at de som driver heltidsjordbruk i dette landet, de har de laveste totale inntektene. De som har minst næringsinntekt som andel av sine ligningstall, de har de høyeste totale inntektene. Og da det noe som sier meg at de som i stand til å produsere mest mat med tanke på selvforsyning, de har antagelig de dårligste mulighetene. Det må de ha, for de har de laveste inntektene, og deres næringsinntekt høyest i andel. Så når interpellanten sier at, tror noe sånt som at landbruket forvitrer ved at man produserer effektivt på enkelte områder, så tror jeg tvert imot. Jeg tror vi øker vår matvaresikkerhet ved virkelig å produsere effektivt i de områdene som egnet for det. Og det synspunktet understøttes jo faktisk av statsråden, som sier at ikke minst teknologi bidrar til dette. Man kan ikke produsere hva som helst, hvor som helst lenger, hvis det skal være effektivt, og hvis det skal gi den lønnsomheten som man ønsker. Da må man gjøre det på de områdene hvor man får dette til å lønne seg. Til slutt, president, til nedgangen i areal. Ja, den der, men effektivitet og produktivitet og resultatene av produksjonen øker, og det jo det viktige, og det fortsatt en del å hente, det jeg helt overbevist om, i landbruket.
som i all annen næring kan man få mer ut av de mulighetene man allerede har.